Hallo, Herr Mann, god dagen. Ja, hallo. God dagen, Herr Mann. Før vi kan gå i gang med å stille på talkshow, så må vi ha en kopp kaffe. Kaffe er godt. Enig. Kaffe må vi ha. Det sunt også. Det godt. Ja. Skal jeg vise hvordan vi laver en god kopp kaffe? Ja. Du, det jeg gjør, jeg tar da hele kaffebønnen. Jeg tar vel 7 skjeer, så gjør jeg sånn, topper den, hiver det oppi i den kaffemøllen, sånn. Så heller jeg vann oppi, kaldt, fersk, fint vann som er varmet opp til kokepunktet. Sånn. Da heller jeg den oppi koppen. Kaffe. Hvis du spør meg for eksempel hvordan jeg holder meg så ungdommelig og viril, hva svarer jeg da? Jeg burde jo svare at det er nygift for et par år siden, men liksom, det er ikke sikkert at det faller i god jord hos alle. Men jeg håper liksom at når jeg skal gjøre en tre etterpå nå, at de kanskje gjør det mens det blir sunget nystemten. For den jo... Jeg tok min nystemte sigar i hendene. Sorgen forgikk meg på Ulrikens topp. Der, jeg husker ikke den her, altså. Ennå gjør han, Jeg trodde jeg var nesten litt redd jeg hadde glemt den. Nei, den sitter jeg hos oss. Den sitter jeg hos meg. Kan vi ikke bare avslutte om, men nesten bare si at vi tar oss en liten en? Vi tar en liten øl. Nå er det kveld. Så da sier vi bare skål, Herman. Skål, Herman. Og nok en gang, veldig hyggelig å snakke med meg selv, før vi går på TV-en. Etter ølen så blir det Herman en lystig fyr, ikke sant? Han er alltid lystig fyr, ja. Det var godt. Ha det slenge. Ha det bra.